får fortsette å gratulere først til deg, Ørjan. Fortjent seier. Ja, det ble vel det etter hvert i hvert fall når Glimt måtte åpne, og vi fikk 2-1 der, så ble det det. Men alle her, jeg synes det en fantastisk kamp, altså. Frem og tilbake, og en skikkelig bra finale. Duellen med broderen på midten der. Nei, Runa var bra i dag. La oss si det blir uavgjort. Vi vant, og han var best, så blir uavgjort. Harald Martin Brattbakk, du har fortsatt til gode å score i en cupfinale, men det betyr svært lite akkurat nå. Det betyr enormt lite. Vi sa det før kampen at denne kampen skulle vi vinne. Sånn, og uinteressant hvordan vi gjør det. Men det er klart, vi vet hvordan kampen mot Bodø Glimt blir, men når vi står her etter 120 minutter og har vunnet det, det er fantastisk. Ble det en cupfinale som du hadde forventet? Jeg som jeg må henge meg på, men det er Ørjan sier, jeg synes det var to lag som spilte godt. Og vi vet at det blir sånn fotball mot Glimt, og det tror jeg alle sammen som kikket på i dag. Rosenborg-spillerne på vei opp til Kongen for å overta. Her den mest vinnende i norsk fotball, Roar Strand, allerede klar for fest. Tar sin 17. titel i dag, Svein Mathisen. Det er rett og slett, det er kongen av norsk fotball. Ja, han 17 titler, det er det vel veldig få spillere i verden som har. Roar Strand er en av de absolutt få. Harald Brattbakk, toppskårer 5 ganger, skåret ikke i finalen, men får gratulasjoner her av Rosenborg-formann Knut Skoglund. Det samme gjør Basma her, Øyvind Storflor, Stensås med dette flotte overlegget. Stensås som gjorde en veldig god kamp her. Det samme med Torjus Hansen, den tiden han spilte. Gjorde en feil. Ja, var feilfri. Fredrik Vinsnes, en terrier på midtbanen. Og så en mann jeg har vært svak for så lenge, og så skulle han bli mannen som avgjorde, Jan Gunnar Solli. Frode Jonsen med dette viktige utligningsmålet. Dette er Dagfinn Eneli, som ikke fikk spille, har ikke skåret i tippeligaen, og er nok ikke fornøyd med årets sesong. Odd Inge Olsen slapp ikke ut på. Det gjorde imidlertid mannen bak, nemlig Azar Karadas, og så venter vi kun på sjefen selv, nemlig Erik Hoftun, som nærmer seg hans majestet, og øyeblikket bartekledde, karskdrikkende trøndere har ventet på i hele år. Gratulerer, kollega, sa Kong Harald. Trondheim for 9. gang. Rosenborg vinner det dobbel, som de har gjort flere ganger før. Og Ørjan Berg, han blir cupmester i det 3. tiåret. Det er mange gode poenger med dette Rosenborg-laget, som kommer til å feire langt ut i uka. Rosenborg, mester 2003. Nytt sekund. Cupfinale der det ble trøndersk jubel på Ullevål da Rosenborg fikk kongepokalen for 3-1-seieren over Bodø Glimt etter ekstra omganger. Akkurat nå sitter Rosenborgs cupmestre på flyet til Trondheim, der de skal feste til langt på natt. Men før de forlot hovedstaden ble det tid til et lite forspill på Norges fotballforbunds regning. Espen Jonsen og lagkammeratene inn til bankett på ærverdige Grand Hotel. De fleste gratulasjonene naturlig nok til tomålskårer Jan Gunnar Solli. Og i kveld var det tid for oppsummering for Åge Hareide, som tok det double med trenderne i sin første trenersesong. Det er på mange måter en sånn, et felles løfte her, og det har vært en fantastisk fin sesong. Og vi har hatt en fantastisk sesong med tanke på serien og nå cupmesterskap. Det er deilig, så sier Danmark.
Egentlig liker ikke Jan Gunnar Solli uttrykket superreserve, men i dag var det ok. Og for ham og lagkammeratene er natten bare så vidt i gang. Det blir definitivt mer fres i Trondheim enn det ble med stett glass på Gran. Guttene har lov til å ta seg en fest i kveld, og så det blir mye feiring i kveld, og så skal vi være skjerpa. Vi kan suge litt ekstra på den karamellen nå. Enkelte kan gjøre det, du kan ikke gjøre det, for du skal til Spania ganske snart. Hvordan ser du for deg det nå? Ja, men jeg synes det er en god karamell, så jeg kommer til å ta med meg den, på en måte, den gode følelsen jeg har nå etter cupfinalen, og inn på samling, og gleder meg til å prøve å bidra der. Stig Johansen tenner seiershåpet for Bodø-Glimt med denne headingen etter 27 minutts spill på Ullevål, men nordlendingene kommer fort ned på jorda igjen. Frode Jonsen dunker inn 1-1 via Håvard Halvorsen. Ingen færre mål i ordinær tid. Innbytter Jan Gunnar Solli stelshowet i ekstraomgangene. Først ekspederer han innlegget fra Ståle Stensås til ledelse 2-1. Så blokkerer han skuddet fra Trond Fredrik Ludvigsen med underarmen uten at Bodø-Glimt får straffespark. Og når gamle Erik Hoftun dribler som en ung fole, må det bli suksess. Jan Gunnar Solli smeller inn 3-1. Rosenborg vinner fortjent og kan feire cuptriumf nummer 9. Mens Runar og Ørjan kjempet en innbitt kamp for hvert sitt lag, satt en nervøs og spent mamma på tribunen. Rosenborg har en veldig stor plass i mitt hjerte, men det er jo Bodø-Glimt som står meg nærmest. Det ble sølv til Runar, men storebror Ørjan fikk det double. Helst ville Randi Berg ha gitt ut gullmedalje til begge sønnene. Ja da, det ble gull og det var kjempefint, og det var en artig kamp, og da er alt greit. Synes du litt synd på Runar nå? Ja, det gjør jeg. Litt grann, men jeg synes de kjempet veldig godt hele kampen igjennom. Og jeg synes det var veldig...